de er gamle, veiler dere svarte. Guttene er rubber, er de bedre å rappe. Vi er kanskje ikke kjent, men drit i det. Bare vent, så skal du få se. Vi ruller på beats, vi ruller på tongen. Våre riten kjenner på punkten. Men andre rapper skit over dømt opp på tekno. Nå kan vi gi rubber, beats med feit og brett. Men fikk ikke ta på bass og litt tromme. For det har rett og slett til å komme. Du hopper opp og ned, så må vi må pisse. Men vi er rubber, la oss bad, ikke disse det. Vi ser bare de aller første rappene fra fjorden. Vi poppet pizza før du kom til jorden. Så slutt nå med rappen og finne til det. Vi sier akt. Du burde tatt en liten prat med en sosial antropolog. Vi kommer rett ut ifra den gamle skole. Vi er kriminelle, men nært, vi er kulere enn hule. Hva sier du ikke vil være min barn? Men du hadde lært av å være med på farm. Før du gjør bøken sin tid er forbi. Det er nesten noe en druvar tsunami. Skiller rett over dere, motherfuckers. Jeg spanner inn! Når du ikke lenger klarer å komme på TV, kan du gå inn i arstittalen til Gud med greve. Burn! Kan du kjenne det brenner? Det er sånn som skjer, det er sånn som handler. Når du ikke lenger klarer å lage en hit. Og du var rubra og lover den shit, yeah. Vi sier at du burde tatt en liten prat med en kompetanserådgiver. Kompetanserådgiver? What? Hva er det kompetanserådgiver? Er du sikker på at det er en kompetanserådgiver de burde snakket med? Og en sosial antropolog? Hadde det ikke vært bedre med en fylkesmann? Førsteamanuensis? Eller kanskje andre amanuensis? Eller kanskje en advokat? Jeg vet det. Kom inn, høyesterett, Jarius. Visegeneralkonsul. Den avdøde munken Harald. Riksmektingsmann. Opplysningsdokoren for sagt. Ornokskaptein. Styrmann. Nei. Kom inn, los. En los? Ja. En yrkeslos, så hva? Ja. Sosialtjenestemedarbeider. Ja, det er inne på noe. Helsesøster. Yrkesveileder. Yrkesveileder, ja. Det var ordet jeg letet etter.